ICA har nok en gang sendt oss til den selvforsynte bonden Jonas Morstad. Og hva skjer nå, Jonas? Griller du kjøtt? Ja, til slutt så ble jeg nødt til å knerte grisen, og det er jo en del av gamet her på gård, vet du, og live and let die, liksom. Så. Ja, det er ganske små kjøttstykker dette her. Det er ikke lemmen igjen, vel? Nei, dette er grisen. Nei? Ja. Bra. Så ytrefilet av svin til bare 79,90 hos ICA, det er ikke noe for deg. Er ikke dette din gris? Jo, det er det. Ja. Så det er lemmen på grillen, altså? Ja, det er det. Men for oss andre er det altså ytrefilet av svin til bare 79,90 hos ICA.